Og nyhetsredaktør i 58 Nyhetskanalen, Per Myhren. Hvor viktig er det at vi nå går inn i banken på denne måten? Altså, dette er jo en sak av allmenn journalistisk interesse, og da er det viktig at vi forvalter vårt formidlingsbehov. Men er det vel ikke meningen å gi raneren en talerstol? Nei, på ingen måte. Vi skal ikke gi han en talerstol, men vi skal høre hva han har å si, og han skal få lov til å si det han ønsker. Men en talerstol vil det jo ikke bli, for en talerstol er jo høyere. Ja, og så er han ofte oppe på en podium som sitter folk under, eller et eller annet. Og sånn vil det jo ikke bli. Nei, nei. Men du er ikke redd for at det vil bli talerør, da? Nei. Jeg er ikke redd for at det blir... Er det en sånn metallsylinder? Nei. Jeg vet ikke. Nei, altså, en kanal kan ikke bli gjort om til et talerør. Nei, nei. Ikke et helt rør. Nei.